Og så det Barsim. Første forsøk, 2.33. Han går flott over og legger seg på annen plass. Han har et driv på 2.29, mens Marco Fassinotti, som har satt personlig rekord og tangert den italienske rekorden, han har ikke riv i konkurransen, og italieneren leder. Ja, vi ser litt av magien der da. Jeg tror ikke vi får se italieneren med så veldig mye lenger, men Mota César Barsim, han har potensialet til å hoppe høyere enn han har gjort så langt. Det ser vi helt klart her. God klaring på 33. Det moro for Fassinotti å lede så lenge det varer. Det det helt sikkert, og han har gjort en god høydekonkurranse til han å være. Han helt sikkert kjempefornøyd med Oslo.